Ja, den Noaidi-arven, den er jo veldig stor. Den betyr kanskje noe sånt som den syngende medisinmannen. Det var vel en leder i dette Sida-samfunnet som det samiske samfunnet er bygd opp på. Der kan det jo være det at han var en leder i det verdslige da, og en rådgiver. Men også i de åndelige spørsmål, det som hadde med helbredelse å gjøre, og ikke minst denne kontakten med naturelementene. Jeg er Eirik Myrhaug Partaboli. Jeg er Noaidi, det vil si jeg bygger på en samisk åndelig tradisjon. Opprinnelig er jeg utdannet anleggsingeniør og jobbet i Sverige i Skanska og i Norge i Norsk vassdrags- og elektrisitetsvesen. I 1978 så hoppet jeg av det livet da, og begynte som inspirator i økologisk økonomi. Det var jo slik at NVE ville bygge en 110 meter høy demning i Altaelva da. Og der var det jo i en periode da, som mange unge samer våkna med sin identitet, og jeg var en av dem. Og jeg var en av dem som hoppet av kraftutbyggingen, og ble en av lederne for den siste sultestreiken i 1981. Og det ble jo en stor oppstandelse i Oslo på grunn av at man hadde ikke sett samer på nært hold, da man skjønte ikke hva slags folk det her var. Da ble jo da utbyggingen foreløpig stoppet. Men så ble den jo gjenopptatt i årsskiftet 80-81. Også da så jeg da at en videre ekspansjon altså av industrisamfunnet vil kreve enormt mye elektrisk energi. Og det er jo faktisk der vi står i dag. Det finnes ingen grenser for vekst. Når jeg vokste opp, når vi kom hjem fra skolen da, så ofte var det sånn at vi ikke hadde middagsmat. Da rodde vi ut der, og så fisket vi. Så kom vi hjem, og så kokte vi fisken, og hadde vi middagsmat. Så på en måte så var fjorden, det var vårt spiskammer. Ja, vi tok aldri opp mer enn vi hadde bruk for det. Jo, man kunne selvfølgelig salte og henge fisk til tørk og så. Det gjorde vi selvfølgelig. Men sånn er, skal vi si, essensen av det samiske natursynet, at man høster av naturen, og så gir man tilbake. Og man lager ingen spår. Altså når en same da tenner opp bål i naturen, så tar den bort torva og legger det til side, og så tenner man opp bålet der. Og når man går derifra, så legger man torva tilbake, så det syns ikke. Det er akkurat det der å kjenne den kontakten, ta hensyn til naturen. Spørre naturen om råd. I det
samiske samfunn så har vi noen andre briller på. Vi observerer noen andre ting. Mens det norske så er blitt så skal vi si, mekanisk. Så vi ser med en slags naturvitenskapelige briller. Vi har mistet respekten for naturen. Så den respekten må komme tilbake. Hele vårt natursyn og vårt åndelige syn, det henger sammen. Og det holder på å skje en stor nyorientering, nytenkning på området der.